Og der er det fullt mulig å klappe og herje og gjøre stå på stoler og sånn som de gjorde før i tiden. I Kuppelhallen, det er omtrent der dere sitter nå. Bare scenen var vel andre veien. Så de som har smale skjørt og sånn, de kan jo bare gjøre. Kan ta de av? Litt, så går det an å stå på stolene, altså. Jeg har ikke hørt på han. Han er den yngste av tre Hana-brødre. Og sånn blir de nå, etter hvert. Hvis du ser på den eldste, så holder han seg i skinnet, han, altså. No blues. Det var en gang en ulv som hette bestemor, som spiste opp, så kom han tilbake. No!